overalt uten at jeg vet. Det er rundt. Vi er kanskje så flinke til å lytte på familiene, pårørende, vi glemmer kanskje dem, fagfolk. Vi kan følge våre behandlingsmanualer og litt av hvert, men det er noe av det vi selv gjør utover det som fagpersoner som er viktig, som teller. Den lille ekstra, den lille forskjellen vi gjør, er god. Da er vi gode terapeuter, gode hjelpere, gode medvandrere er vel et rett ord å bruke. Så folk har behov for å ha medvandrere. Og ikke minst de allmennmenneskelige erfaringene er viktige. Oi. Her er bare en pause. Men en viktig pause. Det er mye av det som altså er helse noen bilder her. Vi har jo Mari Boine og musikk. Jeg tror jeg har fått å Sive Helen med hos der. Vi har fått Torvald som står og spiller på litt gitar. Jens Ivar Lergaard. Sjaman. Altså... Vi er jo del av en lokal tradisjon, kultur. Også er han som alltid strever av Sisyfus. Han jobber og sliter og strever hele sitt liv. Han er viktig, han også. Det er noen bilder som er viktig, tenker jeg på å ta med. Som vi er preget av. I hvert fall her oppe. I våres kulturelle områder. Hvor vi er preget av litt norsk og kvensk og samisk og sjøl og nye kulturer som kommer inn. I bunnen av det her så snakker man også om at holdningene er veldig viktige. I forhold til min studie så snakker jeg veldig om at det er viktig å ha en tro på at folk kommer seg etter alvorlige psykiske lidelser. For vi har en sånn evne til å tenke det her er kronisk. Så greier vi ikke oss, det her er så alvorlig slutt, det går ikke an. Men forskning viser jo at folk kommer seg med de alvorligste psykiske lidelser. Når 2 av 3 personer med alvorlige lidelser, som schizofreni, manisk depressive lidelser, kommer seg, så må det være noe i det. Må du tro på det. Men vi har tendens til å tenke, nei, det her går ikke. Så vi går i den kronisitetsfella og tenker, herregud, det er ingenting å gjøre. Og vi skal tro på at folk kommer seg. Det er viktig, for at vi kan løfte også folk med tro. Respekt, håp, det blir bra. Og at det skjer en utvikling, en prosess. Det er det som ligger som en viktig del av våre holdninger og skal hjelpe folk. Den grunnleggende holdning som vi skal jobbe med mennesker. Bedring. Hva er bedring? Det er mange som har skrevet om bedring. Ikke så veldig mye i Norges land. Men i England og USA så skriver man veldig mye om bedring i forhold til alvorlige psykiske lidelser. Recovery tenkning og recovery forskning i Norge, altså det vil si at recovery betyr å komme seg. Man kan jo komme seg som man kan bli frisk av seg selv, man kan bli frisk av forkjølelse, derfor tenker man det går jo ikke an. Folk kan ikke bli frisk av seg selv. Det kan man. Man blir frisk av influensa. Så det er jo bevis på at man kan av andre sykdommer. Men man vet ikke helt hva som gjør at folk blir frisk. Det er ikke noen spesifikk behandling, intervensjon eller tiltak og støtte. Men det er alt som personen selv gjør for å håndtere sitt eget liv og leve et meningsfylt liv. Det er en sånn stor definisjon på det som er bedre. Altså snakker om at det er dyp unik. Altså, det mennesket selv gjør i forhold til sitt eget liv. Fordi at bedring, det følger ikke noe vei. Folk har sine egne individuelle måter å bli bedre på. Og akkurat den måten tror jeg vi må få inn også når vi snakker om bedring. Å være medvirkende i eget liv, eller
Man må på en måte I hvert fall myndiggjøre seg selv. Empowerment snakker man en gang I tida om I Black Power-bevegelsen I USA, men myndiggjøring, det vil si at det noe man har rett til selv, og folk har krav på å bli sett og hørt. Det folk ber om. Og ansvarliggjøre seg selv, at folk tar det ansvaret, og inviteres til å ta det ansvaret, og at folk selv vet. Og I Børgedalene så skjer det noe. Nye meninger, nye horisonter, man vokser, og man utvikler seg. Altså, hva handler bedring om? Altså, jeg har sagt det litt at det alt det den enkelte selv gjør. Det man selv gjør for å klare seg selv I et liv. For å skape et såkalt meningsfylt liv. Enten med støtte fra profesjonelle, eller fra betydningsfulle andre. Spesielle relasjoner som har en stor betydning for deg. Og ikke alle, sikkert at vi kan snakke med alle. Vi har noen utvalgte personer som vi kan snakke med når vi har det vanskelig. Og det viktig å finne de personene. Det vet vi selv. Vi har et par gode venner som vi liker å snakke med. Altså, omgjør å engasjere folk også. Men altså at det kreves også at folk som med på sånne prosesser på en måte virkelig sier, ok, jeg følger deg. Det kan være profesjonelle, det kan være folk I nettverk. Det ikke noe som går sånn og følger spesielle rytmer, eller rettlinjer av prosess på hva som bedre. Vi har våre livsrytmer, og av og til så må vi være I takt med hverandre. Altså, folk må jo være I takt, vi har kjemi, eller det noe som der. Det ikke sikkert at disse behandlere kommer og sier, nå skal vi gjøre det, mens folk der nede, og terapeuten der oppe, så blir det litt krasj, liksom. Det stemmer ikke, så det på en måte, man må finne de felles rytmer, riktig. Alle har jo et potensial for å komme seg. Og folk rundt må jo være en slags fokusholder av håp. At det finnes håp, at folk kan bli bra. Vi må jobbe utifra det. Og veien blir til mens man går, sier man. Jeg tror det viktig. Jeg tror både veien og prosessen viktig. Alt til sin tid. Og det ikke sikkert at tid viktig. I vårt samfunn jo tid veldig viktig. Men det ikke sikkert at det viktig I en bedringsprosess. Det kan ta lang tid. Det kan ta kort tid. Vi vet ikke. Derfor blir det så veldig vanskelig å snakke om prognose, hvor lang tid tar det før folk blir helt bra. Det nesten helt umulig å si noe om det. Det vet du selv. Liksom, det vanskelig å være helt konkret. Så amerikanere ønsker jo å si da, ok, etter 10 timer kognitiv behandling så skal vi per definisjon frisk. Men det ikke så enkelt. Det ikke sånn livet eller gå, eller hva det var noe. Så jeg liker å tro at det sånn, men det ikke sånn det starter. For noen kan det funke, ikke for alle. Bedringsprosesser handler også om å ta tilbake egen makt og kontroll, eller å myndiggjøre seg selv. Og selvfølgelig det viktig å ha hus og bil og penger. Det veldig viktige verdier rundt oss. Hvis vi ikke har det, så blir det forferdelig vanskelig. Det hardt arbeid og stor egeninnsats. Den tro på at det her kan, vi vil. Og så det å finne ulike måter å håndtere disse problemene på. Og det mange veier frem til det. Og folk så forskjellige. Folk har sine små triks som de bruker for å ha det bra.
turer, man vet hva. Alt det folk måtte gjøre som skaper behag, eller som skaper god følelse inni deg. Jeg vet ikke, hvis ikke jeg hadde hatt mine turer i skog og mark og sånn, så vet jeg ikke hvordan det var med meg. Jeg er litt avhengig av det, jeg må si det. Jeg er avhengig av å prege meg og røre meg. Sitte og spekulere litt og tenke litt og gå i skog og mark og kikke på stein og trær. Ja, det er litt tullet fra karen, men ok, for meg er det god helse å gjøre det. Og folk som sitter timevis og kikker på et nordlys, jeg har noen her om det, bruker det, ja. Men ok, jeg tror det er bra. Jeg tror det er kjempebra. Det er sånne de små tingene som skaper mening i tilværelsen som er bra. Og vi må bruke det. I det her så trenger vi også romslige fagpersoner. Rundt oss. Altså det på en måte blir litt sånn der, kan man si, hverdagshjelpere som er der. Man støtter, man hjelper folk på folks egne arenaer. Man må være åpen i forhold til hva som egentlig hjelper. Man kan ikke vite alt. Og så tror jeg det er sånn at man må være så nysgjerrig i forhold til å gå inn i folks egen livsverden. Man må tørre å våge det. Være nysgjerrig på hva er det for noe? Hvordan gjør du det? Det var interessant. Hva er det for noe? For vi er så forskjellige, vi mennesker oppi høyre. Og av og til så tror jeg vi også må sette bruke behovet framfor systembehov. Og vi kan ikke bestandig planlegge bedringsprosesser. Selv om vi veldig gjerne vil. Jeg vet ikke hvor, jeg har prøvd å sende i forhold til, la oss si, folk med rusproblemer. Ja, nå skal vi liksom behandle folk, og så setter vi i gang kjempestort apparat, så blir det ikke sånn. Ja, men du har ikke prøvd nok. Jo, nei, men kanskje for 10. gang så lykkes man kanskje. Det er ikke bestandig man kan planlegge akkurat til endepunktene. Det kommer etter hvert. Og jeg tror det er viktig at man deler på makten, og at man myndiggjør folk. Man skal ikke ta det opplagt for gitt. Altså det hverdagslige. Det skal man ikke ta for gitt. Altså, det er noe med å stole på at det er det hverdagslige som ofte funker.